bruke ressursene vi har fra skauen. Jeg er trevokter nede i Vestfold og klatrer i trærne, og da hender vi har litt spesial avfall. Og da bruker vi å ta med noe ved inn til dere her i byen. De på 37 blant annet er veldig flinke til å be om litt ved. Så dette treet måtte dessverre lukes ut, så da liker jeg å bruke